Imagine sitting in a cafe in Oslo, telling your Norwegian friend about your day fluently, naturally, without hesitation. That feeling is closer than you think. Today, we're breaking down Norwegian past tense through everyday life in Norway, so you stop freezing and start actually speaking. Now let's get to it. Jeg pusset tennene. Jeg pusset tennene. Jeg pusset tennene. Jeg tok en dusj. Jeg tok en dusj. Jeg tok en dusj. Jeg gikk og la meg. Jeg gikk og la meg. Jeg gikk og la meg. Jeg sov godt. Jeg sov godt. Jeg sov godt. Jeg sov dårlig. Jeg sov dårlig. Jeg sov dårlig. Jeg drømte mye. Jeg drømte mye. Jeg drømte mye. Jeg våknet sent. Jeg våknet sent. Jeg våknet sent. Jeg våknet tidlig. Jeg våknet tidlig. Jeg våknet tidlig. Jeg sjekket mobilen. Jeg sjekket mobilen. Jeg sjekket mobilen. Jeg startet en ny dag. Jeg startet en ny dag. Jeg startet en ny dag. Jeg ryddet rommet. Jeg ryddet rommet. Jeg ryddet rommet. Jeg organiserte tingene mine. Jeg organiserte tingene mine. Jeg organiserte tingene mine. Jeg kastet søppel. Jeg kastet søppel. Jeg kastet søppel. Jeg vasket klær. Jeg vasket klær. Jeg vasket klær. Jeg tørket klær. Jeg tørket klær. Jeg tørket klær. Jeg bredte klær. Jeg bredte klær. Jeg bredte klær. Jeg strøk klær. Jeg strøk klær. Jeg strøk klær. Jeg reparerte noe. Jeg reparerte noe. Jeg reparerte noe. Jeg bygde noe. Jeg bygde noe. Jeg bygde noe. Jeg malte noe. Jeg malte noe. Jeg malte noe. Jeg gikk tur i skogen. Jeg gikk tur i skogen. Jeg gikk tur i skogen. Jeg var ute i naturen. Jeg var ute i naturen. Jeg var ute i naturen. Jeg dro på fjellet. Jeg dro på fjellet. Jeg dro på fjellet. Jeg gikk på ski. Jeg gikk på ski. Jeg gikk på ski. Jeg sto på snowboard. Jeg sto på snowboard. Jeg sto på snowboard. Jeg fiske. Jeg fiske. Jeg fiske. Jeg badet i sjøen. Jeg badet i sjøen. Jeg badet i sjøen. Jeg så solen. Jeg så solen. Jeg så solen. Jeg så snøen. Jeg så snøen. Jeg så snøen. Jeg frøs. Jeg frøs. Jeg frøs. Jeg tok på varme klær. Jeg tok på varme klær. Jeg tok på varme klær. Jeg drakk varm kakao. Jeg drakk varm kakao.
Jeg drakk varm kakao. Jeg satt ved peisen. Jeg satt ved peisen. Jeg satt ved peisen. Jeg nøt stillheten. Jeg nøt stillheten. Jeg nøt stillheten. Jeg pustet frisk luft. Jeg pustet frisk luft. Jeg pustet frisk luft. Jeg tok bilder av naturen. Jeg tok bilder av naturen. Jeg tok bilder av naturen. Jeg så på utsikten. Jeg så på utsikten. Jeg så på utsikten. Jeg klatret opp. Jeg klatret opp. Jeg klatret opp. Jeg gikk ned igjen. Jeg gikk ned igjen. Jeg gikk ned igjen. Jeg hvilte på toppen. Jeg hvilte på toppen. Jeg hvilte på toppen. Jeg grillet mat. Jeg grillet mat. Jeg grillet mat. Jeg satt ute. Jeg satt ute. Jeg satt ute. Jeg spiste ute. Jeg spiste ute. Jeg spiste ute. Jeg drakk kaffe ute. Jeg drakk kaffe ute. Jeg drakk kaffe ute. Jeg besøkte hytta. Jeg besøkte hytta. Jeg besøkte hytta. Jeg overnattet der. Jeg overnattet der. Jeg overnattet der. Jeg fyrte i ovnen. Jeg fyrte i ovnen. Jeg fyrte i ovnen. Jeg hentet ved. Jeg hentet ved. Jeg hentet ved. Jeg lagde mat ute. Jeg lagde mat ute. Jeg lagde mat ute. Jeg så på stjernene. Jeg så på stjernene. Jeg så på stjernene. Jeg våknet tidlig der. Jeg våknet tidlig der. Jeg våknet tidlig der. Jeg hørte fuglene. Jeg hørte fuglene. Jeg hørte fuglene. Jeg så dyr. Jeg så dyr. Jeg så dyr. Jeg gikk langs vannet. Jeg gikk langs vannet. Jeg gikk langs vannet. Jeg padlet kajakk. Jeg padlet kajakk. Jeg padlet kajakk. Jeg rodde båt. Jeg rodde båt. Jeg rodde båt. Jeg dro på tur. Jeg dro på tur. Jeg dro på tur. Jeg pakket sekken. Jeg pakket sekken. Jeg pakket sekken. Jeg fulgte stien. Jeg fulgte stien. Jeg fulgte stien. Jeg fant veien. Jeg fant veien. Jeg fant veien. Jeg jobbet hele dagen. Jeg jobbet hele dagen. Jeg jobbet hele dagen. Jeg skrev en e-post. Jeg skrev en e-post. Jeg skrev en e-post. Jeg sendte meldingen. Jeg sendte meldingen. Jeg sendte meldingen. Jeg svarte raskt. Jeg svarte raskt. Jeg svarte raskt. Jeg hadde et møte. Jeg hadde et møte. Jeg hadde et møte.
Jeg deltok i møte. Jeg deltok i møte. Jeg deltok i møte. Jeg snakker med sjefen. Jeg snakker med sjefen. Jeg snakker med sjefen. Jeg spurte et spørsmål. Jeg spurte et spørsmål. Jeg spurte et spørsmål. Jeg forklarte problemet. Jeg forklarte problemet. Jeg forklarte problemet. Jeg løste oppgaven. Jeg løste oppgaven. Jeg løste oppgaven. Jeg jobbet sammen med kolleger. Jeg jobbet sammen med kolleger. Jeg jobbet sammen med kolleger. Jeg tok en pause. Jeg tok en pause. Jeg tok en pause. Jeg drakk vann. Jeg drakk vann. Jeg drakk vann. Jeg spiste lunsj. Jeg spiste lunsj. Jeg spiste lunsj. Jeg gikk ut i pausen. Jeg gikk ut i pausen. Jeg gikk ut i pausen. Jeg kom tilbake. Jeg kom tilbake. Jeg kom tilbake. Jeg fortsatte arbeidet. Jeg fortsatte arbeidet. Jeg fortsatte arbeidet. Jeg lærte noe nytt. Jeg lærte noe nytt. Jeg lærte noe nytt. Jeg gjorde en feil. Jeg gjorde en feil. Jeg gjorde en feil. Jeg rettet feilen. Jeg rettet feilen. Jeg rettet feilen. Jeg sendte rapporten. Jeg sendte rapporten. Jeg sendte rapporten. Jeg leste dokumentet. Jeg leste dokumentet. Jeg leste dokumentet. Jeg åpnet filen. Jeg åpnet filen. Jeg åpnet filen. Jeg lukket programmet. Jeg lukket programmet. Jeg lukket programmet. Jeg brukte datamaskinen. Jeg brukte datamaskinen. Jeg brukte datamaskinen. Jeg skrev notater. Jeg skrev notater. Jeg skrev notater. Jeg stilte spørsmål. Jeg stilte spørsmål. Jeg stilte spørsmål. Jeg ga et svar. Jeg ga et svar. Jeg ga et svar. Jeg hjalp en kollega. Jeg hjalp en kollega. Jeg hjalp en kollega. Jeg jobbet overtid. Jeg jobbet overtid. Jeg jobbet overtid. Jeg avsluttet arbeidet. Jeg avsluttet arbeidet. Jeg avsluttet arbeidet. Jeg logget ut. Jeg logget ut. Jeg logget ut. Jeg dro hjem. Jeg dro hjem. Jeg dro hjem. Jeg tok en beslutning. Jeg tok en beslutning. Jeg tok en beslutning. Jeg planla neste dag. Jeg planla neste dag. Jeg planla neste dag. Jeg organiserte oppgaver. Jeg organiserte oppgaver. Jeg organiserte oppgaver. Jeg delte informasjon. Jeg delte informasjon. Jeg delte informasjon. Jeg fikk en e-post. Jeg fikk en e-post.
Jeg fikk en e-post. Jeg leste meldingen. Jeg leste meldingen. Jeg leste meldingen. Jeg studerte norsk. Jeg studerte norsk. Jeg studerte norsk. Jeg gjorde lekser. Jeg gjorde lekser. Jeg gjorde lekser. Jeg øvde på uttale. Jeg øvde på uttale. Jeg øvde på uttale. Jeg lærte nye ord. Jeg lærte nye ord. Jeg lærte nye ord. Jeg skrev setninger. Jeg skrev setninger. Jeg skrev setninger. Jeg leste en bok. Jeg leste en bok. Jeg leste en bok. Jeg hørte på læreren. Jeg hørte på læreren. Jeg hørte på læreren. Jeg svarte riktig. Jeg svarte riktig. Jeg svarte riktig. Jeg gjorde feil. Jeg gjorde feil. Jeg gjorde feil. Jeg forbedret meg. Jeg forbedret meg. Jeg forbedret meg. Jeg tok notater. Jeg tok notater. Jeg tok notater. Jeg jobbet i gruppe. Jeg jobbet i gruppe. Jeg jobbet i gruppe. Jeg stilte spørsmål. Jeg stilte spørsmål. Jeg stilte spørsmål. Jeg forsto oppgaven. Jeg forsto oppgaven. Jeg forsto oppgaven. Jeg fullførte kurset. Jeg fullførte kurset. Jeg fullførte kurset. Jeg tok en test. Jeg tok en test. Jeg tok en test. Jeg besto testen. Jeg besto testen. Jeg besto testen. Jeg strøk på testen. Jeg strøk på testen. Jeg strøk på testen. Jeg fikk hjelp. Jeg fikk hjelp. Jeg fikk hjelp. Jeg hjalp andre. Jeg hjalp andre. Jeg hjalp andre. Jeg kom hjem. Jeg kom hjem. Jeg kom hjem. Jeg tok av skoene. Jeg tok av skoene. Jeg tok av skoene. Jeg slappet av. Jeg slappet av. Jeg slappet av. Jeg så på TV. Jeg så på TV. Jeg så på TV. Jeg lagde middag. Jeg lagde middag. Jeg lagde middag. Jeg spiste middag. Jeg spiste middag. Jeg spiste middag. Jeg vasket opp. Jeg vasket opp. Jeg vasket opp. Jeg ryddet kjøkkenet. Jeg ryddet kjøkkenet. Jeg ryddet kjøkkenet. Jeg støvsugde. Jeg støvsugde. Jeg støvsugde. Jeg tørket støv. Jeg tørket støv. Jeg tørket støv. Jeg handlet mat. Jeg handlet mat. Jeg handlet mat. Jeg gikk i butikken. Jeg gikk i butikken. Jeg gikk i butikken. Jeg kjøpte melk.
Jeg kjøpte melk. Jeg kjøpte melk. Jeg betalte. Jeg betalte. Jeg betalte. Jeg brukte kort. Jeg brukte kort. Jeg brukte kort. Jeg brukte kontanter. Jeg brukte kontanter. Jeg brukte kontanter. Jeg lagde kaffe. Jeg lagde kaffe. Jeg lagde kaffe. Jeg drakk te. Jeg drakk te. Jeg drakk te. Jeg spiste snacks. Jeg spiste snacks. Jeg spiste snacks. Jeg bakte brød. Jeg bakte brød. Jeg bakte brød. Jeg møtte venner. Jeg møtte venner. Jeg møtte venner. Jeg snakker med venner. Jeg snakker med venner. Jeg snakker med venner. Jeg besøkte noen. Jeg besøkte noen. Jeg besøkte noen. Jeg fikk besøk. Jeg fikk besøk. Jeg fikk besøk. Jeg spilte spill. Jeg spilte spill. Jeg spilte spill. Jeg hørte på musikk. Jeg hørte på musikk. Jeg hørte på musikk. Jeg så en film. Jeg så en film. Jeg så en film. Jeg leste en bok. Jeg leste en bok. Jeg leste en bok. Jeg trente. Jeg trente. Jeg trente. Jeg løp en tur. Jeg løp en tur. Jeg løp en tur. Jeg gikk tur. Jeg gikk tur. Jeg gikk tur. Jeg syklet. Jeg syklet. Jeg syklet. Jeg svømte. Jeg svømte. Jeg svømte. Jeg dro på trening. Jeg dro på trening. Jeg dro på trening. Jeg trente hjemme. Jeg trente hjemme. Jeg trente hjemme. Jeg tok en pause. Jeg tok en pause. Jeg tok en pause. Jeg hvilte. Jeg hvilte. Jeg hvilte. Jeg sov litt. Jeg sov litt. Jeg sov litt. Jeg spilte fotball. Jeg spilte fotball. Jeg spilte fotball. Jeg så på kamp. Jeg så på kamp. Jeg så på kamp. Jeg ringte familien. Jeg ringte familien. Jeg ringte familien. Jeg snakker med foreldrene mine. Jeg snakker med foreldrene mine. Jeg snakker med foreldrene mine. Jeg sendte melding. Jeg sendte melding. Jeg sendte melding. Jeg fikk svar. Jeg fikk svar. Jeg fikk svar. Jeg lo mye. Jeg lo mye. Jeg lo mye. Jeg hadde det gøy. Jeg hadde det gøy. Jeg hadde det gøy. Jeg kjedet meg. Jeg kjedet meg. Jeg kjedet meg. Jeg slappet av hjemme.
Jeg slappet av hjemme. Jeg slappet av hjemme. Jeg jobbet med hobbyen min. Jeg jobbet med hobbyen min. Jeg jobbet med hobbyen min. Jeg lærte noe nytt. Jeg lærte noe nytt. Jeg lærte noe nytt. Jeg tok bilder. Jeg tok bilder. Jeg tok bilder.